Dette her burde jo egentlig være allmennkunnskap. At det har eksistert en sånn boble her, som trekker til seg musikkhistoriens største figurer, som bare har hengt i Oslo som om det var en hyttetur. A country dance was being held in a garden. I felt a bump and heard an oh, beg your pardon. Folk som John Coltrane og flere av jazzens største, Chet Baker, har vært der. Bare det at man ser Sonny Rollins stå og klippe gresset i sånn random hage i Oslo Øst, det er så vilt. At et lite sted i gråe Oslo på 60-tallet skulle trekke til seg navn som det der. Vi var sitting her i Oslo, Norway, at the home of Randi Hultin, world internationally known jazz journalist, photographer. Randi Hultin var jo en jazzkritiker først og fremst, men egentlig noe viktigere enn det. Randi Hultin var en fargerik person. Hun var jo veldig sånn omgjengelig, så hun ble veldig lett kjent med mennesker. Hun må jo ha vært et slags sosialt geni egentlig, som har klart å samle så mange mennesker til huset sitt. Det ble liksom en sånn familie hvor man kjente hverandre, og dette åpnet jo Europa for oss på mange sett. Ved å skape et sted der amerikanske jazzstorheter trivdes i Norge, så førte jo det også norske jazzmusikere tettere opp mot de amerikanske. Og de begynte jo å spille sammen, og det hadde sannsynligvis ikke vært mulig med mindre Randi Hultin hadde skapt et space der de her kunne møtes. Her har vi et bilde av Randi som hun har lavet av Billie Holiday. Og det er jeg veldig glad i. Til å være en jazzkritiker, så kryssa Randi Hultin noen grenser. Altså. Mellom journalister og kunstnere, så må det jo alltid være en avstand. Ikke bli en tett del av miljøet, ikke bli venn med dem. Randi Hultin fulgte ikke de reglene. Om ikke hun gjorde det, så gjorde jeg selv, jeg det. Men det er litt irrelevant. Fordi det at hun gikk så dypt og ble venn med alle disse, gjør at vi sitter igjen med et arkiv som er helt ulikt noe annet. Alle disse personlige bildene der du ser jazzstjerner på det mest private, med senka skuldre, i settinger som egentlig minner om noe vi ser i familiebildene våre, gamle familiealbum. Det er en helt unik samling. You make me feel.